Røyksopp kompisene fra Tromsø som erobrer verden med sin lekne og lekre elektronika. Men i kveld snakker vi med popstjerner om alt annet enn musikken. To kvisete gutter bak en laptop, det ikke så spennende. Men en krage av bark, det ser man ikke så ofte. I kveld vier vi hele Nasjonalgalleriet til Røyksopps visuelle univers. Jeg har invitert gutta hit for å snakke om klær, kostymer og kunst. Men først et lite tilbakeblikk. Historien om Røyksopp historien om barndomsvennene fra Tromsø som ble verdensstjerner. Gjennombruddet kom i 2001 med albumet Melody AM. Røyksopp's album Melody AM is one of the best records ever made. Thank you, goodbye. Svein Berge og Torbjørn Brundtland solgte over 1 million plater og mottok et skred av musikkpriser og nominasjoner. For sine fengende låter og innovative videoer, som for eksempel Remind Me, hvor de leker seg med bruksanvisningsestetikken. Men historien om Røyksopp også historien om et par motvillige popstjerner. I takt med økende suksess har duoen blitt stadig mindre synlig. Tidlige pressebilder av en smilende duo byttet ut med mystiske kostymer, ugjenkjennelig sminke eller fordreide stemmer. En type energi som ganske så umiddelbar da. Og på deres siste turné forsvant de nesten fullstendig bak heldekkende masker. Uten masker, nylig hjemkommet fra verdensturné. Velkommen hit, Røyksopp. Takk for det. Takk. Hvor stor del av Røyksopp utgjør det visuelle, alt det som ikke musikken? Det utgjør en betydelig del. Og det tror jeg egentlig det har gjort helt fra begynnelsen av. Når det gjelder det visuelle i forhold til liveopptredener og sånt, så tror jeg det henger sammen med det faktum at elektronisk musikk tradisjonelt sett har blitt sett på som nok så kjedelig live. Altså to kvisete gutter bak en laptop, det ikke så spennende. Så da det å prøve å introdusere elementer som gjør det, opplevelsen noe mer enn bare det. Ja. La oss se litt på klærne dere bruker på jobb først. De har dere ikke kjøpt på Dressmann? Jo. Nei, hvordan tenker dere når dere kler på dere? At man vil kommunisere noe med klærne. At man bekjentgjør sin tilstedeværelse. Jeg har ikke noe bra svar. Men det jeg kan si i hvert fall om det jo at lyssetting og sånt viktig for oss. Og da synes vi også det greit å ha klær, og også disse hodene eller maskene som man kaller det, og bruke de, sånn at man kan skape interessante silhuetter og skygger, og rett og slett bare skape en atmosfære som noe annet enn at det bare står to menn på en scene. Det lov å fnyse litt av noen av klærne dere bruker også? Ja, definitivt. Altså, vi jo alvorlige med det vi driver på med, det jo tross alt det vi gjør. Men det skal være et element av humor, og det skal være samtidig et element av alvor og tungsinn, og til og med kanskje sorg i noe av det vi driver på med. Så hvis vi klarer å putte alle de tingene der inn i en stor pizza og servere den sånn at folk faktisk vil ha den, så har vi gjort jobben vår, rett og slett. En av de som har lagd sceneantrekk for dere på den siste turneen, det Camilla Bruberg. Hva var det med hennes klær dere falt for? Vi kan ikke nekte for at vi til tider har spilt litt på det at vi faktisk fra Norge. Altså, vi har opptredd i sånne hytter og sånt, og kjørt litt den der norske greia på vår Røyksopp-måte opp gjennom tidene. Og akkurat det med strikk, og gjerne litt innslag av skinn og kvister, greiner og sånne type ting, det har hun i en del av sine ting, og i hvert fall de antrekkene som ble lagd for oss.
Camilla Bruberg, hun en av våre mest lovende unge designere. Vi har møtt henne foran strikkemaskinen på verkstedet sitt i Holmestrand. Jeg har nok en veldig sånn intens trang til å hele tiden utfordre både meg selv, men også tekstilet. Og en veldig sånn, man har en sånn naturlig motstand mot det som har vært, da. Jeg har nok vært litt sånn pappa-jente også, da jeg var liten. Så jeg veldig glad i liksom den herreskjorter, og jeg lånt mye skjorter av pappa og sånt, men ja, så det var nok naturlig. Det langt fra pappas klesskap til catwalken på London Fashion Week, der Camilla Bruberg var ett av 3 utvalgte talent innen herredesign i fjor. Designeren har tatt med seg forkjærligheten for herreklær, men bytta ut skjortene med overdimensjonert strikk, digitale print og myke silhuetter. En tolkning av herremoten som har overrasket mange. Jeg synes det ble for søtt da, når jeg skulle gå inn på dameklær. Og jeg vet at ikke det trenger å være det, men for meg så ble det. Så jeg måtte lage herreklær for å kunne få gode nok kontraster og linjer og nok utfordrende ting, da. Det mønstret inspirert av de 3 mest effektive måtene å snøre en sko på. Vitenskapelig sett, teoretisk sett. De mest Rett og slett knutene? Nei, snøringene, hvordan man trer tråden inn i hullet. Ja. Så det oversatt litt til sånn digitalt motiv, da. Det var litt basen til strikkemotivene i den forrige kolleksjonen. Den veier mye, ass. Har du målt den? Hvor lang den Jeg tror den er sikkert 4 meter, i hvert fall den veien. Men den ganske nett bak, da, sammenlignet med foran. Ikke så lang. Så kan man jo være litt mystisk og liksom... Genseren med de 4 meter lange ermene fanget interessen til stylist Johanne Karin Jøstein. Hun har stått bak Røyksopp sine antrekk på scene og pressebilder i flere år, og kontaktet Bruberg. Jeg husker når de ga ut sin første plate, gikk jeg vel på videregående. Og det var litt sånn store. Jeg husker de var store. Og for meg å bli kontaktet og skulle sende med klærne med dem var bare, altså det var stort, da. Så jeg ble litt sånn starstruck av det, da. Flere plagg ble med Røyksopp på turné, og så ble Bruberg invitert med i et designteam som skulle lage eksklusive klær og tilbehør til bandets verdensturné. De var jo ute til at vi skulle skape noe, at vi skulle føle oss frie til å skape noe i samarbeid med dem. Og det synes jeg var det en fin måte å jobbe på, synes jeg, for da har man respekt for andres kunnskap og områder, og så selvfølgelig hadde de siste ordet med alt de vil ha på seg, alt de vil bruke. Vi tok utgangspunkt i norsk skog, da, litt den der kittelsen, norsk skogbunn, mystiske, uten å gå alt for mye inn på den norske, men den liksom estetikken, da, kombinert med litt mer grusomme uttrykk fra andre ursamfunn, da. De liker veldig godt å ha ting oppi halsen og oppi ansiktet og skjule seg litt, da, og bruke ting litt på den måten. Og da passet det veldig godt med bark og kvist, da. Lage en hals, da, med kvister. Når Røyksopp for eksempel sto og skulle prøve på seg sceneplagg og prøvde liksom chiffongtopper som viste brystvorter, og det veldig morsomt å vise hud på menn, da. For det vekker liksom litt andre følelser i oss enn vi vant til å se hud hos damer, på en måte. Det litt annerledes. Selv om jeg lager herreklær, så har det ganske sånn sterkt feminint preg ved seg. Og det litt sånn man enten liker eller ikke liker, tror jeg. Begge deler. Hva tenker du om det i forhold til at Røyksopp brukte klærne? Ja, de jo typisk mennesker som veldig trygge på seg selv og fremstår i hvert fall sånn, da. Og da det noe helt annet. Da bærer du klær på en helt annen måte. Da kan du leke deg
mye friere med både form og farger enn noen som kanskje mer ute etter å forsterke sin personlighet eller å gjøre seg trygg da, og bruke klær til å være trygg kanskje. Hvordan det egentlig å gå med en sånn hals av bark og kvist? Det er stilig, og det er også viktig å prøve å finne noe som vi føler ikke gjort før. Å slenge på seg en krage med nagler, det har man sett i 30 år. Men en krage av bark, det ser man ikke så ofte. Og det er viktig for oss å jobbe med sånne folk som tenker nytt og som tenker spennende. Det er ofte en veldig åpen mulighet til å tolke hva musikken handler om. Og det samme kan man si litt om kombinasjonen av den musikken og de kreasjonene vi bruker på scenen. Det er mer en ode til fantasien og folks bruk av det. At det er opp til en selv hva en får ut av det her, mener du? Ja, absolutt. Vi har en fast spalte i Nasjonalgalleriet hvor vi elsker noe. Og i kveld har vi veldig lyst til at dere skal elske noe. Her får du se hva Røyksopp elsker. Røyksopp elsker, ja. I første omgang så velger vi Jim Woodring. Han har en tegneserie som heter Frank. Det er jo nærliggende å tro nærmest at det er gjort på datamaskinen, men alt dette er gjort for hånd. Tegneserien er malt med akryl, veldig sterke farger. Man kan nesten få et inntrykk av at det er barnebøker det han lager. Men samtidig så er det en veldig mørk undertone gjennom alt det han gjør. Og det mørke er nesten litt vakkert. Man føler nærmest at tegneserietegneren ligger på psykologbenken, men i stedet for å snakke så lager han disse seriene. Og på den måten blir det et ærlig verk. Dere har helt fra starten av markert dere med musikkvideoer som skiller seg ut, så la oss ta en liten titt på noen av de. Enten det dreier seg om gamle stillbilder fra fotoalbumet i Eple, avansert computergrafikk i Remind Me, en egen tegnefilmfigur i Paulino, eller et motorisert trommesett i This Must Be It. Røyksopps musikkvideoer har alltid vært noe for seg selv. Etter hvert har de også begynt å lage små filmer som den absurde Røyksopps Adventures in Barbieland, hvor popstjernene spiller seg selv som gamle. Også The Drug ligner mer på en kortfilm enn på en musikkvideo, med handling blant typiske tenåringsjenter i et veldig utypisk miljø. Men Røyksopps siste musikkvideopåfunn er å la fansen overta regien. Denne tolkningen av Forsaken Cowboy ble en av vinnerne i konkurransen, hvor Røyksopp inviterte hvem som helst til å lage video av alle sangene på deres siste album Senior. Hvorfor vil dere åpne opp for å la amatører lage videoer til musikken deres? Det henger vel sammen med at vi liker å jobbe med rått talent, for å si det sånn. Det er folk som er på vei opp, gjerne. Folk som vi føler har noe å si, som ikke er blitt avstumpet etter å ha vært i en industri over lang tid. Og noen av ting som YouTube og sånt er det som gjelder. Så ser man veldig mye gode ideer i små klipp som folk bare har laget hjemme på gutterommet eller jenterommet. Med lave produksjonskostnader, naturlig nok. Men de brenner for det de gjør, og de har en veldig god idé. Det er noe vi setter veldig pris på og vil tappe inn i, som det heter. Har du noen favoritter blant de som ble sendt inn? Ja. Kan nevne musikkvideoen til The Alcoholic. Hva er det som er fint med den? Den er forstyrrende.
Men det vil kanskje også være greit å trekke frem videoen til Forsaken Cowboy, der det er en, for meg i hvert fall ukjent skuespiller, som bare står rundt og tenker litt, begynner å stille spørsmålstegn, hva er det egentlig som foregår her? Du sa i stad at du likte en video fordi den var forstyrrende. Og da tenker jeg på den versjonen av The Drug som dere har lagd selv. Den er jo ordentlig ekkel. Hvorfor vil dere lage en så ekkel video? Vel, det er flere grunner til det. The Drug er lagd sammen med That Go. 2 gutter som heter Stefan og Noel. De kunne fortelle oss om Detroit, og de sendte bilder over og viste i hvor stor forfall deler av den byen faktisk var. Og da tenkte vi at dette er jo en veldig bra setting for en liten fortelling. Altså hvis jeg ser hiphop-video, så får du med en gang bilder av hva det skal være, sånn damer og biler og gull og glitter og videre. Trans, en dame som springer med en sølvkoffert og skal nå en large jet og sånne ting. Og de der tingene der er jo ikke vi, så det er ikke noe for oss i hvert fall. Så det er viktig å prøve å lage noe, som Torbjørn sier, hvor musikken og bildet passer, men samtidigvis er det en eller annen form for brytning, en eller annen slags friksjon som oppstår, som utgjør da, når de to møtes, så utgjør det en større enhet. Det har vel vært en rød tråd gjennom hele vår musikalske karriere at vi har ønsket å prøve å få til, og siden musikken vår ikke nødvendigvis lar seg så veldig lett sette i bås, i hvert fall ikke nøyaktig, så har vi følt at det var nødvendig å finne noen musikkvideoer som på samme måte skilte seg ut. Fordi det fantes ikke et ferdig format for hvilke type musikkvideoer vi skulle laget til vår musikk. Hvis vi tar senioralbumet, så ser man at der er det helt klart elementer av noe som er mørkere. Og det ville vi også prøve å få fram i bildebruken. Ja, for denne videoen er jo uhyggelig. Det har skjedd noe forferdelig her. Hva er det som har skjedd? Ja, nøyaktig hva som har skjedd vet man jo ikke, men det som er skremmende her er at du selv må ta del i hva som er skremmende. Der er noen kjappe bilder av noe som i hvert fall jeg synes er veldig ubehagelig, en jente som blir holdt av en mann. Du ser ikke helt hva som foregår, men i mitt hode så klarer jeg å lage mange historier om hva som skal skje eller har skjedd. Hinting er etter vårt skjønn langt mer effektivt og interessant enn å overforklare at her går kniven inn i kroppen, holdt jeg på å si. Vi er også, i tillegg til å være musikkinteressert, naturlig nok veldig filminteressert. Og når vi var sånn 12-13-14 år, så vi veldig mye splatter og sånne type ting. Og da var det ofte sånn at, for da var sensuren i Norge veldig sterk. Da klippte man vekk 7 minutter uten å bry seg når det ble som verst i disse skrekkfilmene. Og da gjorde det at vi måtte bruke fantasien. Hva skjedde nå når han skurken kom inn, eller monsteret, og skulle ta den andre? Hadde vi fått sett hvordan det egentlig var, når du ser hvor dårlig monsteret var laget, og tok av en arm som så ut som det var laget av plastelina, så ville det sikkert ikke vært så skremmende. Veldig mange andre artister bruker musikkvideoene til å markedsføre sitt eget ansikt. Dere er så aldri med. Og når dere er på scenen, når dere blir tatt bilder, så liker dere å ha ting på hodet. Dere liker å skjule dere. Hva kommer det av? Det handler om at musikken kommer i første rekke, og at hvis du må ha et pent ansikt for å selge musikken, så er det på mange måter som, eller ikke nødvendigvis på mange måter, men på en måte, som om du gjør musikken til noe bitte litt mindre. Av alt det rare dere har hatt på hodet, så er det kanskje de 2 store maskene eller hodene dere har brukt på den siste verdensturneen nå, som er de aller rareste. Vi ble så nysgjerrig på hvem som har laget de her, at vi måtte møte kunstneren bak. Han heter Erik Tidemann.
I gangen så står det en 5-hodet ulv som ikke kommer seg noen vei. Han står dreier alle veier. Som heter for Nazi Super Science. Vi fikk den inn I leiligheten, men den kommer ikke seg lenger enn her. Så akkurat nå så må han forbli I korridoren. I mange av Erik Tiedemanns skulpturer bruker han døde dyr og skaper dem om til skremmende, mangetydige verk. Og han elsker hunder. Kanskje det derfor han fyller hodene deres med menneskekranier og stopper dem ut. Jeg har vært besatt av døden siden jeg var liten. Da Erik Tiedemann begynte sin kunstnerkarriere, plukket han ihjelkjørte dyr fra veiene. Nå bruker han ulver, rådyr, sauer, sin egen hund og villsvin. Former dem til nye skapninger og gir dem evig liv. Det nyeste verket til Erik Tiedemann tar også utgangspunkt I et partert villsvin. Så her blir hodet på skulpturen, som skal henge under taket. Torsjon her. Jeg frykter døden. I tidligere livet mitt så mistet jeg en del folk. Det var både venner og familie. Så det med det der livet etter døden, hvor ble det av mine nærme som forsvant, sånt, det var noe jeg tenkte på hele tiden. Jeg veldig redd for å forsvinne selv. Så mye av det jeg gjør, det litt sånn udødeligheten min på en måte. Så jeg tror jeg veldig sånn, for jeg ser liksom på hva som står rett etter faren min, hvordan minnet til folk lever videre, og det med udødelighet da. Akkurat som at du bruker døde dyr, og prøver med å stoppe ut dem, så lever de videre på en måte. Akkurat som du skaper det minnet etter da, og lager myte om deg selv etter du bort da. Også I maskene til Røyksopp bekjemper han døden ved å skape noe livløst om til lysende vesener med store, gapende munner. I samarbeid med klesbutikken Freud & Kicks brukte han måneder på kostymene Røyksopp nå bruker på turné verden rundt. Så jeg ville lage på en måte litt sånn klassiske fiction-aktige figurer. Han kan være søt, men det fortsatt noe litt sånn bizarre med han da, med den munnen og at jeg vil ha litt sånn sleazy versjon av det gamle de hadde da. Og mørklegge det mer. Også I Tiedemanns malerier dyrker han dødstematikken, selv om monstrene her ser annerledes ut. Jeg har alltid likt den der delen med den ultimate superskurken. Så feltmarskalk von Mackensen var en del av det tyske riket under andre verdenskrig, så var det mer naturlig at han, siden jeg skulle lage et grep på han, så fremkalte han et sånn enormt svært nazimonster. Det å bruke symboler hentet fra en ideologi som nazismen, hvorfor gjør du det? Nazismen jo det fjerneste som kan stå for det jeg står for. Så hvis du skal fremheve det onde, så hvorfor ikke sette nazi på det for å gjøre det ekstra heftig, ja. Det kan være makabert, men du kan flire av det samtidig. Da tror jeg oppnått det jeg vil. For Erik Tiedemann, som har lagd de her hodene dere bruker, så handler de altså om døden. Hva sier dere til det? Nå skal jeg skryte på oss at vi liksom blitt sånn kjempedark og begynner å på den greia, men det ingen tvil om at det har ligget en liten sånn undertone og murra I det vi driver på med hele veien, men den bare resonerer litt kraftigere på akkurat det vi har drevet på med nå I tilknytning til senior. Hvor ender dette? Kan det bli for mørkt?
Vi har vel egentlig ikke vært opptatt av å lage noe som på noen som helst måte skriker darkness. Fordi det blir en helt annen greie igjen. Vi liker å hinte til mørket, og at noe er off. Noe er bare litt malplassert. Så det trenger ikke være mye. Altså, det kan være bare en liten ting, et eller annet som gjør at var det sånn det var? Det kan være nok. Ja, hvorfor har det blitt sånn? At det mørke har blitt sterkere hos dere i det siste? Altså, vår kunst er jo bare et produkt av hvor vi er på et gitt sted og på en gitt tid i våre kollektive liv. Men dere har det bra, eller? Som folk flest så går det vel opp og ned med oss også. Og igjen, dette er ting som vi vil uttrykke musikalsk. Let's do it. And we'll take the knife here. And let's start with some Prussian blue. Røyksopp elsker Bob Ross. Han er altså da en amerikaner som i løpet av 80-tallet holdt malekurs på PBS, altså Public Service Television. One of the simplest mountains to make, and also the most popular, is the little snow-covered mountains. Ross har en ganske interessant bakgrunnshistorie. Han har blant annet tjenestegjort i militæret som offiser, men sluttet i militæret, avla en eller annen ed om at han aldri skulle snakke hverken høyt eller reise stemmen sin resten av livet. Look right here. Look at all the paint that's in those bristles. Ja, det er jo noe med den følelsen av at alt er i orden når du ser på Bob Ross. Uansett hva du nettopp har vært gjennom, setter du på et program med dette, setter godt til rette og bare lar stemmen hans fylle hodet ditt. Now, right up in here we'll make a happy little cloud. Det er opplevelsen av å høre han si And here we have a happy little cloud. Jeg skal ikke prøve å etterligne han en gang. Det er bare han som må gjøre det. See there? This is where you can make all kinds of little shapes and little fluffy things. Som vi nå har sett, så har dere et veldig bevisst forhold til det visuelle. Kan det visuelle ta for stor plass også? Kan det bli sånn at man gleder seg mer til det nye artige kortfilmpåfunnet deres enn til den nye plata? Aldri. Det kommer ikke til å skje. Ikke fordi at det ikke finnes folk i verden som klarer å lage helt mind-blowing film uten oss, men hvis vi lager film med vår musikk, så vil jo den musikken være med å forsterke bildet og omvendt. Det er veldig viktig at det er en symbiose. Ellers har man ikke noe egentlig å fôre. Da kan man gjøre noe annet. Tusen takk for at dere kom hit i kveld. Takk for oss. Nasjonalgalleriet er tilbake om 2 uker. Da får du møte dama som fikk 500 000 mennesker til å stå og ligge i kø i dager og netter, bare for å se henne inn i øynene. I didn't put any time limit in the front of them, so if they want to sit all day, they can. And that something happened that you just open, and when you open, all emotions comes.